safari på safari. Det er jo ikke et tema engang da. Det er så lenge siden nå at jeg skammer meg ikke noe over å si det heller liksom. Safari på safari, ja, litt stress, men mest av alt opplevelser for livet. Ting man husker, ting man bryr seg om, kamerater man digger, folk bak kamera man digger. DNB Ung var, det er jobb. Nick Cave er det kuleste å svare, og det er litt sånn der man prøver å være med litt sånn urbane tatueringer og... Nei, jeg kjører Vazelina, ja. Jeg vil si at Vazelina er i hvert fall oppe på topp 3 bandet. Hva som jeg hører på? The National, Nick Cave, så er det Vazelina. Only make believe, stor sørgrå lastebil, ikke sant? Det er fett. jeg har vært veldig glad i vinter. Nei, fader, jeg er kanskje mindre... Nå bor jeg i en jævlig kald leilighet, så nå vil jeg godt få sommer. Men jevnt år så tror jeg vinter, ass. Mindre allergi, mindre pes. Ja, vinter på meg. Da snakker du om filmene, da. For jevnt over så er jeg jo Harry Potter. Fra 6. klasse til 3. klasse videregående så badet jeg hver eneste dag før skolen. Stod opp 1 time og 40 minutter før skolen startet for å rekke. Bæsje 20 minutter, lese Harry Potter. Bade 20 minutter, lese Harry Potter. Så det var 40 minutter med Harry Potter da, hver morgen. Og så leste jeg det hver kveld før jeg sovna. Og så bare gikk det på loop, ikke sant? Så jeg rakk jo jævlig mye Harry Potter da, på de årene, kan du tenke deg. Nei, Notting Hill er... Jeg liker alt han lager, og alt Hugh Grant og Julia Roberts sammen, egentlig. Så jeg tror som, hvis jeg skulle valgt film, så tror jeg kanskje jeg er mer mot Notting Hill enn Harry Potter. Nei, Harry Potter, altså. å drikke, holdt jeg på å si. Nei, jeg er gjedde. Jeg er ikke noe glad i sprit heller, egentlig. Bare, jeg synes alt som er rundt er litt artig. Det er litt sånn stemning, da. Akkurat som når jeg snuset løssnus før, likte å bake meg, likte jeg egentlig ikke å ha den oppi der. Nå var den kosen. Jævlig glad i å fange gjedde, ja. Fanget mye gjedde. Jeg har brukt jævlig mye penger på det også. Jeg hadde 1 mai, og jeg brukte 20 000 kroner. På bare gjeddeutstyr, da. Jeg tenker jo at safari er mye mer likende. Sånn helt objektivt. Men Emil er mye, lettere tilsnakkende. Det er så mye lettere å forme Emil. Safari kan være sånn at han er sliten, vondt i hodet, fordi han har drikket 78 Red Bull og spist 4 smultringer og sovet 2 timer. Og så sier vi, drikk litt vann, spis en grønnsak. Så sier han, nei, det er ikke det. Legen sier sånn, og mamma sier sånn, da er det sånn. Mens Emil skjønner jo selv når han er tett. Jeg velger... Nei, faen. Hvis jeg kunne forma safari, hatt en liten sånn Morten-leir i 2 uker, så hadde jeg gått på safari. Men akkurat nå, hvis jeg skulle vært på tur med en av dem i 1 uke, Emil hadde føyet seg lettere. Nei, det var veldig, veldig fine folk, dere to. Begge to. Motorsykkelen min brant jo opp. Jeg hadde en gammel Honda CB 500. It's a classic. Så skulle jeg ut og kjøre. Kommer opp i kryss på Sankthanshaugen, og så bare ser jeg at det brenner på bakken da. Sykkelen står stille. Og da tenker ikke jeg at det er sykkelen min. Jeg tenker det brenner på bakken. Koblingen av sykkelen og bakken er ikke der da. Så jeg prøver å trille den opp på bakken. Sykkelen veier 200 kilo, ikke sant? Står sånn. Se ned fanget mitt, og da brenner det hele fanget mitt. Det bare brenner så jævlig. Kaster fra meg sykkelen, løper inn på barn siden der på Sankthanshaugen, og bare, brannslukningsapparat, brannslukningsapparat. Og han står og fyller en 10 liters bøtte med vann. Jeg bare sånn, nei, brannslukningsapparat, det er bensin, liksom. Og bare, ja, vet ikke hvor det er en. Løper ut i gata, da har folk begynt å filme, og da blir jeg jævlig forbannet, ikke sant? Så jeg blir sånn, hei, kom dere vekk! Det er eksplosjonsfare! Det er eksplosjonsfare! Løper ned på barn der den står og brenner enda. Og så kommer det faen meg ut da, en dritingsrusser med sigg i kjeften. 2 brannslukningsapparater under armene, liksom. Jeg tenker at det er min, altså det er mitt ansvar og min, altså det er jeg som må ta den risken da, og gå bort og prøve å slukke den. Så jeg bare, give it to me, give it to me. Og han bare, don't you worry, I got this. Og med siggen i kjeften, så bare, setter plass og går i natt igjen, liksom. Drikker ikke noe mer. Jeg spurte om jeg kunne kjøpe øl til noe sånt, ikke noe. Så bil, da? Bil, ja. Åh, dritbra spørsmål. Det er litt sånn todelt, fordi karrieremessig og alt mulig sånn, så er det jo by. Men jeg bor i byen, bor i Oslo. Jeg digger jo ikke det, helt tatt. Grunnen til at man bor i Oslo, det har jeg tenkt på ofte. Jeg bor i Oslo for å ha nærmere muligheter til å jobbe med noe, så jeg kan tjene nok penger til å ha bil, så jeg kan komme mest mulig ut fra Oslo. Bygg da. Jeg har hatt nok ut av seg, men jeg er egentlig veldig glad i kjærestekveld. Det kommer litt an på selvfølgelig modifikasjoner. Men kjærestekveld har jeg jo mye oftere. Jeg kan ha kjærestekveld. Skal ikke kjærestekveld etterpå, ja.
spiller Fortnite med gutta mens Trude sitter bak og spiller Sims. Det er kjærestekø. Det er spis noe god mat sammen. Så tar jeg sånn imellom gamesa. Går det bra, kjære? Sier hun, ja, ja, bygd et nytt hus nå. Nei, men jeg har mye oftere kjærestekveld nå enn det jeg har guttakveld nå. Nei, så, nei. Nei, jeg elsker kjærestekveld, ass. Susse, ass. Nå ble guttastemningen likevel her og da. Nei, rumpe kanskje. Ikke noen grunn, egentlig. Bare, pupper er jo gøy det også, men det er jo... Bruksområdet er jo... er jo mindre, Ja, kommer ut som en ganske charmerende type etter det her, tipper jeg.